Christers grillede kyllingsalat. Det greia I sommer. Kyllingbrystet deles I en butterfly sånn som det her. Trikset da at stektiden halveres. Så gnir vi kyllingbrystet med hvitløksfedd, så har vi oppe på grillen. Nå deler vi hjertesalaten I to og legger den med snittplaten ned. Vi har på litt tomatsalat, vi har på en deilig dressing med drømmelett, før vi avslutter med et obligatorisk lite persilledryss. Flere av mine grilltips finner du på kiwi.no.